Hei sånn! Nå kjører jeg Nio EL6. Den bilen her dreier seg først og fremst om en ting, og det er komfort. Se her, liggeseter på denne siden, og du kan ha queen seat på andre siden. Varme ventilasjon og massasje foran, og varme og ventilasjon bak. Hva synes dere da? Dette her er jo den nye minste SUV-en til Nio. Han er jo bygd på samme plattform som ET5 Touring. Den kan du faktisk se en test på her. Det vil si samme motorer, 490 hester eller 360 kW, 700 Nm. Men ganske kompakt, fin look på den. Nå er jo vinduet nede, men du ser, de har jo hatt veldig fokus på kline detaljer, bortsett fra dere horna i panna, som ikke jeg er så veldig glad i. X-bar kaller de det, med lidar og kameraer i alle retninger. Men du ser det er flush kanter hele veien, og så er den jo egentlig ganske lik EL7, men du ser det når du ser dem ved siden av hverandre, at det er litt andre lys og sånne ting. I det hele tatt er dette en veldig behagelig bil. Han møter deg med et sånt soft lys når du kommer inn i garasjen og skal åpne opp. Du åpner døra. Ah, helt annet enn Mercedes. Du ser softlåsdører foran og bak. I det hele tatt har jeg bare lyst til å gå og legge meg igjen. Komforten fortsetter jo inni her. Det er veldig sånn klint, rent miljø i bilen. Nå har vi faktisk ikke Nomi her heller. Det er ekstrautstyr til 5600 kroner. Personlig så liker jeg den lille kladden der bedre. Nytt nå, det ser man hver gang man kjører Nio, at det har blitt forbedringer. Nå kan man stille rattet selv når du og speiler, selv når man er i fart. Det kunne man ikke før. Sitter egentlig ganske greit i de stolene her. Personlig så skulle jeg likt å sitte enda litt lavere og jeg ville hatt enda mer tilt, men det er faktisk 20-veis justerbare seter i den bilen. Og den bilen her har jo komfort plusspakke, for du får en komfortpakke med varme ventilasjon og massasje, og så kan du få varme bak også. Dessverre så må du kjøpe komfortpakka for å få varme i rattet. Og du kan få 22-veis seter på siden her sånn. Da må du betale noen kroner ekstra. Da får du liggesete med fotskammel og det hele. Dobbel midtkonsol her. Her har du faktisk en 40-watts lader til mobiltelefon. To koppholdere. Så har du jo den som Nio er veldig kjent for. Åpning begge veier. Dette her er jo lagd fra noe kvistkvast i jungelen som de har presset sammen. Veldig koselig stemning her, og så har du faktisk 10 fargevalg utvendig og 4 innvendig. Dette her er kanskje det kjedeligste, synes jeg. Kølsvart, svart på svart. Skjermen er bare på 12,8 tommer. Så synes jeg egentlig menysystemet i Nio er veldig enkelt å skjønne. En ny funksjon er en megafon. Der kan du slå av lyd for navigasjon, for hastighetsvarsling og trafikkvarslinger. Her savner vi en knapp til for hjelpesystemene til bilen, for det er fryktelig irriterende. Det er faktisk det eneste som er stressende med den bilen her. Baki så sitter jeg ganske godt bak meg selv. Jeg er 1,89 høy. God plass til taket, god plass under stolen. Og faktisk ganske god plass her, og her er det litt sånn kurva. Midtarmlene med en USB-C her, og noe du kan gjemme ting i. Så har du to Isofix-fester, ingen foran. Så har du en litt malplassert USB-C her også. Og her har du faktisk en skjerm der du kan stille ditt eget klima, du kan stille varme i setene, bestemme media herfra og lyd, og så justere det setet foran der. Det er kanskje mest kjekt for den som skal sitte der da. Jeg er fortsatt 1,89 og barnestolen bakovervendt. Det går helt fint her sånn. Ikke overdådig plass da. Her er det selvfølgelig kjempegod plass som vanlig.
30 centimeter avstand nede, 24 oppe på det smaleste. Og dørene er ganske høye her I bakkant, så det ikke så veldig vanskelig å ta barn inn og ut heller. Vi ser her da. Neida, ikke noen sparkfunksjon her. Men du åpner bagasjerommet her, elektrisk selvfølgelig. Bagasjerommet på 579 liter, men gulvet litt høyt, så vi får bare plass til de 230 literne våre. Nå har ikke Nio sendt med oss bagasjeromstrekket, men det hadde ikke vært plass til noen under det. Men det andre ting å glede seg over her, da, fordi at under her så har du faktisk 100 liter ekstra, ikke noe som egnet seg for kofferter. Så har du et lite lokk under her som du kan ha litt ting. Du har et 12-voltsuttak her. To plastposeholdere som alt for lave til egentlig å være nyttige til noe som helst. Og så har du fire lastestropper. Men det som kanskje enda viktigere for nordmenn at du har 40-20-40-deling. Så her kan du stappe skia dine rett inn. Fell ut tilhengerfestet. Beklager, jeg lærer fortsatt hvordan jeg aktiverer tilhengermodus. Å ja! Manuelt i innstillinger, ja. Kjøring og parkering generelt, kanskje. Skjermfører, kjøring og parkering. Kjæledyrmodus. Tilhengerfestet. Joho! Det så vanskelig å finne, da. Og tilhengerfestet ikke den sterkeste siden. Kun 1200 kilo på kroken, og så kan du ha 75 kilo på taket. Selv om den her deler plattform med ET5, som faktisk kan oppleves litt sportslig, så den her fullt fokusert på komfort. Veldig fint avdempet. Det ikke luftfjæringer på den, men stålfjærer. Men han har intelligente dempere, så du kan gå inn i programmene her og velge stivt eller mykt oppsett, eller midt imellom. Men egentlig alle oppsettene mjuke på denne bilen her. Det ingenting som innbyr til sportslig kjøring, selv om du faktisk har til sammen 360 kW eller 490 hester i denne bilen her, og 700 Nm. Skal du klare 0-100 på 4,5 sekunder, men det betinger at du går inn i menyen her og velger Sport Plus, eller så får du langt mindre akselerasjon egentlig. Faktisk så det 4,5, 5,2 og så videre. Du får veldig spesifisert hvor raskt du kan akselerere med den bilen her, og det noe som irriterer meg egentlig grenseløst. For når jeg har kjøpt en sånn bil, og jeg har lyst til å gi gass, så vil jeg ha det tilgjengelig når jeg vil ha det, ikke gå inn og velge programmer. For det som litt dumt, at når du velger Sport Plus, så får du også en veldig merkelig gassrespons. Fordi, greit nok når du gir på, men når du går av, så det akkurat som en gir fortsatt gass et halvt sekund til, og så begynner den å regenerere etter det. Og det jo ikke spesielt gøy. Og så har du egentlig en litt lett følelse på rattet, men den helt nummen. Du har ikke noe kontakt med underlaget, og det samme skjer egentlig med hele bakvogna. Nå har jeg kjørt litt på snø også, og du føler egentlig ingenting av hva den bilen her gjør. Det positive med en veldig godt avdempet bil med foringer og den slags, at du heller ikke merker all verdens hvis du kjører på dårlig vei. Og han faktisk ganske godt støydempet også. Så dette her en komfortbil, og bare komfort. Vi har jo også kjørt rekkeviddetesten. Han har jo heldigvis et ganske stort batteri. 100 kWh brutto, 90 til bruk. Ganske stor buffer der, med andre ord. Men med et forbruk, oppgitt forbruk faktisk, på 2,04 til 2,21 kWh på mila,
så syns jo vi at han har et veldig høyt forbruk i utgangspunktet. Da kjørte vi den bilen her på rundt 0 grader og litt minus, og da endte vi faktisk opp på det laveste tallet, altså 2,04 nøyaktig, akkurat det samme som Nio oppgir selv. Så sånn sett så bør vi være fornøyd, men samtidig så tar det jo litt lang tid å lade de batteriene også, så en lavere forbruk er jo alltid å foretrekke. Nio kjører helt like batterier på alle modellene sine. Du velger mellom 75 eller 100 kWh. Du kan kjøpe bilen eller leie bilen med. Nå har vi en 100 kWh på den bilen her sånn. Den gir da 90 kWh netto. Nå har vi faktisk ladet denne bilen helt fra null. Altså bommet litt på strekningen fra 0 til 90%. Og nå, det er første gang jeg har opplevd at det store batteriet faktisk har økt kapasiteten sin opp til 140 kW maks. Og det holdt den faktisk helt fra start. Gikk rett opp på 141 kW og holdt seg der til nesten 80%. Først da begynte den å dale, og selv når vi passerte 80% så var jeg oppe i 116 kW. Det betyr faktisk at han lader ganske raskt, selv om ikke toppeffekten er høy. Jeg brukte 41 minutter på hele økta, og hvis du trekker fra 5 minutter, så har du fra 10 til 90, altså 36 minutter. Det er ganske bra. Men det som er enda finere med den bilen, nå står vi jo på Lier, der er det en garasje, så egentlig kan jeg bytte hele batteriet på 5 minutter. Nio EL6 holder egentlig det den lover. Det er en utpreget komfortabel bil, så hvis du liker sportslig bak rattet, så er ikke dette bilen for deg. Og så er det det med pris og konkurranse. Bilen koster 489 000 kroner. Det er ganske billig for en sånn type bil. Men det er en liten hake der, og det er at da leier du batteriet. Det lille batteriet koster 1500 kroner i måneden. Det store koster 2000. Da får du riktignok 200 kW gratis lading. Men hvis du ikke bruker hurtiglade veldig mye, så koster den bilen her 72 000 kroner på 3 år, bare med batterileie. Du kan også kjøpe batteriene. Da koster den 90 for det lille og 160 for det store. Da ender du opp med en pris på 579 000 kroner, eller 649 000. Og jeg har kjørt kalkulatoren på den. Hvis du fyller den med utstyr, så koster den nesten 800 000 kroner. Og da må du nesten begynne å holde deg fast litt. For da begynner bilen å bli veldig dyr. Særlig hvis du tenker på alle konkurrentene som er der ute, som først og fremst består av Tesla Model Y, men også hele røkla fra Volkswagen, Skoda, Audi og mange, mange andre. Alt i alt så er det en veldig komfortabel bil. Du får faktisk veldig god følelse at her har man tenkt gjennom alle deler. Men jeg er litt redd for at prisen kan bli litt høy for den bilen her. Hvis du liker det du så, så lik filmen, abonner og kommenter gjerne i filmene våre. Nå har vi over 100 filmer på vår YouTube-kanal, så det er bare å boltre seg.